Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Juro. Og i dag så er vi her for å snakke litt om produkter vi har brukt opp. Jeg husker ikke når sist gang det var vi filmet denne type videoen, men det var jo helt klart i 2023. Ja, jeg tror vi la den ut i oktober-november en gang. Tydeligvis så har vi fått brukt opp mye siden det. Det må være lenge siden, for at jeg har jo 3 sjampoer her. Det er samme type sjampo da, men jeg kan jo ikke ha brukt så mye sjampo. Dette er Schwarzkopf Gliss Hair Repair Total Repair Repairing Sjampo. Favorittsjampoen min for tida, kjøper den på normal. Og som dere ser så har jeg jo da tydeligvis brukt opp ganske mange da. Jeg har en til stående i dusjen som jeg bruker nå, men det er den siste jeg har, så jeg må få kjøpt meg mer. Det er tydelig at jeg har dusjet mye hos Pia, for jeg har bare tømt 2 sjampoer. Jeg har tømt en Ritual of Sakura sjampo og en Bodyshop Shea sjampo. I dag så har jeg vært hos frisøren, og da har jeg lært at jeg har tørt hår, jeg har ikke skadet hår. Sånn at når jeg skal velge sjampo og sånn, så bør jeg gå for de for tørt hår, men ikke damaged på en måte. Og fukt er også veldig viktig for håret mitt. Men ja, de 2 her sjampoene liker jeg veldig godt til håret mitt uansett. Den her er jo for tørt hår, og det her er Volume and Nutrition. Hva skal kroppen i tillegg da, vet du? Jeg har brukt opp The Ritual of Jing Foaming Shower Gel. Den her er jeg ganske sikker på at jeg fikk i julegave av venninna mi, Anne-Mari, i fjor. Nei da, det blir i forrige fjor, blir det. Glemmer at vi har byttet år. Ja. For hint, hint, vi har ikke gjort det innen når vi filmer den her. Jeg tror det her var den jeg fikk i julegave av henne, og så har jeg bare ikke endte om å bruke den før da, mot slutten av året. Veldig, veldig bra dusjåper, som vi sier hver gang vi viser fram en Ritual Foaming Shower Gel, og så er den morsom i tillegg. En dusjåper som ikke er nødvendigvis morsom, men som jeg liker veldig godt lukta av, er Human Plus Kind Revitalizing Body Wash Orange. Også en favoritt, for jeg synes den lukter så utrolig godt. Og det her er også dusjåper jeg bruker en av i dusjen nå. Jeg har brukt opp The Ritual Sakura Sensational Foaming Shower Gel, litt sånn som Pia. Det er gøy. Dusjåpen må være gøy. Som sagt, jeg har dusjet mye hos Pia, for den eneste dusjåpen jeg har tømt. Men jeg har tømt Bubble Boutique Bath Salts. De her kjøper jeg på normal. Jeg og Petter, spesielt Petter, liker jo å ta seg et bad, og da bruker vi badesalt. Og det siste jeg har brukt opp i dusjen er Pure and Care Glow Cleansing Scrub. Jeg tror også man kan få tak i på normal. Man kan i hvert fall få tak i Pure and Care der. Men det her var veldig fint. Jeg likte det godt. Jeg tror vi fikk inn i en sånn mystery bag-ting fra normal. Så da er det ikke sikkert den selger det lenger da. Jeg har brukt opp en hårmaske som vi fikk i en guruboks for lenge siden. Ja, jeg kan ikke si når. Jeg synes det er veldig synd at han er tom, for den hårmaska her var fantastisk bra for håret mitt. Lavish Care Rescue Me Nourishing Hair Mask. Nå vet ikke jeg om den her finnes å få tak i, så jeg skal undersøke det før jeg kaster pakningen, sånn at jeg i hvert fall sjekker det, for jeg er helt klart hatt lyst til å ha den en gang til. Jeg har andre hårmasker nå som jeg skal prøve. Da har den vært fryktelig drøy, for jeg har ikke brukt den hver gang jeg dusja. Jeg brukte den kanskje en gang i uka, men håret mitt ble så sykt mykt og deilig an, og det holdt seg også mellom gangene jeg brukte den. Fant flere dusjåper. Første er fra Maria Stella Maris. Dette er da en bodywash, en liten en som vi har fått i en guruboks en gang i tiden. Maria Stella Maris, de produktene er veldig fine. Jeg har en håndkrem, jeg har en lipbalm. Alt har vi fått i guruboks. Det er ikke ofte jeg kan si veldig mye. Liksom, jeg kan si om jeg liker lukta til en dusjåpe. Jeg kan, sånn som foaming shower gel er morsom. Men dusjåpe er veldig ofte dusjåpe, sier jeg. Og så skal jeg snakke om neste produktet som ikke er tomt. Det her er også vel noe vi fikk i en goodiebox. Ja, det var de siste vi hadde, tror jeg. Urtekram, Nordic Beauty One Drop Concentrated Shower Gel Lemon Vanilla. Den lukter fantastisk godt. Han var helt forferdelig å bruke. Jeg har prøvd å bare bruke en dråpe. Jeg har prøvd å bruke mer. Jeg følte ikke at jeg fikk vasket meg, så jeg bare ga opp. Ja. Og slutta å bruke den. Jeg har vel brukt så mye, tror jeg. Kan vi gi den videre til noen? Ja, jeg har en håndsåpe her som jeg ser også nå at ikke er helt tom. Så jeg får gå og tømme den i dispenseren min før jeg kaster pakningen. Noe jeg har kjøpt på Lyko, og det er Papillon Orange Liquid Soap. Jeg har brukt den i dispenseren min på vasken på badet. Dere ser kanskje temaet, så hvis det lukter orange eller appelsin da, så er jeg stor fan. Jeg har brukt opp 2 munnskjelvann. De her kjøper vi, jeg og Petter, på Dollar Store. Det her er ikke kjøpt nå i den nærmeste tid. Det her er ting vi har som vi nå prøver å bruke opp, og jeg har da brukt opp 2 stykker. Når det gjelder tannkrem, så har jeg brukt opp 2 Colgate Sensation White. Det er favoritt-tannpastaen min, og det jeg bruker som regel. Jeg har et par andre ting som jeg nå driver og bruker opp. Dette er jo bare 2 forskjellige størrelser. Jeg er ganske sikker på at begge 2 er kjøpt på normal. Og jeg har brukt opp en total beskyttelse fra Solidox. Den også lurer jeg på om du kan ha fått i en sånn normal... ja, det tror jeg faktisk. Men den helt grei tannpasta, altså, det funket fint. Når det kommer til parfymer, så har jeg brukt opp en som vi fikk i en goodiebox. Dette er Miss Kay, I Am Me. Jeg synes det er litt synd at han er tom nå, for jeg likte den veldig, veldig godt. Jeg likte også pakningen utrolig godt, og budskapet i det. Igjen kanskje noe jeg skal undersøke om jeg kan få tak i på nettet. Jeg har et par spray-deodoranter her som jeg har hatt hjemme ganske lenge, som jeg nå bare jobber meg gjennom. Det er Dove Go Fresh, det her er favoritten min, jeg liker den veldig, veldig godt. Jeg synes den lukter godt, og jeg synes, holder på svetten. Jeg vet ikke hva jeg skal... Han skal ikke holde på svetten? Nei, det funker i hvert fall. Så har jeg den her, La Vie Queen of Life fra normal. Det er litt sånn farmorlukt. Jeg synes det er helt lukte farmor den her. Det vet jeg ikke, men jeg tror ikke det. Men, for ja, den lukta jo helt farmor. Jeg var ikke så fornøyd med lukta, men jeg måtte bare bruke den opp. Jeg hadde lyst til å bruke den opp da. Klar refill-tingen min. Den datt i gulvet og knuste. Noe som jeg synes var veldig synd. Jeg har en til. Den har knust der, den har knust inni, så jeg har egentlig på lokket for å liksom holde på delene. Den datt i gulvet et par ganger, fordi første gangen han datt i gulvet så gikk det egentlig ganske greit. Han knuste bare litt, og så datt den i gulvet en gang til, og da gikk det ikke greit. Og så kan man jo gjette hva Guro har som favorittparfyme da. For jeg har brukt opp 3 av den her. The Ritual of Sakura Flourishing Hair and Body Mist. Dette er absolutt soleklar favorittduften min. Jeg bare synes den er helt fantastisk. Noe som synes veldig når dere ser her. Den lukter veldig deg. Noen gang lurer på hva jeg lukter, så lukter jeg det her. Men jeg tror også jeg har innsett, for vi filmer disse videoene som regel litt på forhånd, og det er derfor vi har klart å samle oss opp så mye. For vi la nok ut forrige video i september og oktober, men vi filmet den jo kanskje i sommer eller noe. Ja, ja. Jeg har et par småting. Jeg har en number 7 booster serum. Verdens minste pakke. Jeg er ganske sikker på at jeg fikk den her i kalenderen som jeg hadde i 2022. Og så har jeg også brukt opp Elizabeth Arden lip balm. Jeg spisser lippa litt, så kan jeg få tak i det. Eller så skraper jeg det bare av med kanten. Når jeg tar på, så skraper jeg det etterpå. Dette er jo den 8-hour cream-greia, bare i lip balm-form. 8-hour cream er fantastisk på leppene. Jeg har brukt opp 2 tuber fra Urban Kind. Dette er ting som har kommet i goodiebox, så det er jo på tide at jeg har brukt dem opp. Barrier serum og en day cream. Jeg har brukt de her på reise, og jeg synes de har vært veldig bra. Det er ikke noe som jeg kommer til å på en måte løpe og kjøpe igjen, men det har vært fint å bruke dem når jeg har hatt dem. Så har jeg brukt opp en alltid en fotkrem. Den var sånn ordentlig sånn tjukk. Smørte meg med den og begynte å gå, og så ble det sånn Bambi på isen. Den var veldig bra. Så har jeg brukt opp et sett fra Ole Henriksen. Det er det grønne settet. Det her har jeg hatt i evigheter. Jeg tror jeg fikk det av Pia en gang. Det er en Find Your Balance Oil Control Cleanser. En Oil Control Hydrator og toner. De her ble ikke tomme på likt, men på grunn av som Pia sier, vi samler opp og sånn, så fikk jeg med alle 3 før vi skulle filme den videoen her. Mikkel har brukt opp en body lotion. Jeg har brukt den opp på han. Dusan-tingen, og den bruker jeg på han hver dag, eller hver gang han har dusja. Eller bada. Spesielt når han har vært på svømming og sånn, så pleier jeg å smøre den inn godt på kvelden. Og så har jeg brukt opp en pakke med sminkewipes, som jeg kjøpte i London når jeg og Petter var der i sommer. Da har vi kommet til maskedelen av videoen, og da har jeg en del. Jeg har en Ibya Eye Patches, en Biotherm Life Plankton Essence in Mask, som er en sheetmask. Den er jeg ganske sikker på at vi har fått i en gurboks. Pakke med Hydrating Gel Patches fra Face Facts. Hemp eye mask fra Mask Me Up, en flamingo fra Sense, printed eye patches fra et eller annet merke jeg har revet av, det er merkestår selvfølgelig. Ja, det er samme som den her. Ja, så det er fra... Face Facts. Ja, det er Face Facts, ja. Jeg har printed eye patches her også. Hvorfor er pakningen så mye større der da? Ja, det lurte jeg på. Kom det mange oppi der? Ja, det er 2 pairs i den, så det, det hører sammen. Så en appelsin sheetmask, Skin Treats er det fra. Pure and Care Hydro Gel All Over Eye Mask. Og den siste maska er fra PS, Hydrating Watermelon Sheetmask. Jeg har også litt masker, eller det er 2 øyemasker. Cryo Cooling Hydrogel Eye Mask fra Pure and Care. Og fra Ibya har jeg også brukt eye patches. Det siste er en Mermaid Cleansing Handspray, som jeg hadde med til London. Greit med litt antibac der. Og så har jeg også spist opp en Vita Yummy Adults Multivitamins i jordbærsmak. Den her bestilte jeg på farmasi, tror jeg. Jeg snakket om det i vloggene og sånn. Vitaminer i tyggeform. Helt genialt. De smakte godt, altså de gjorde ikke noe tyggete på dem. Og det siste tingen jeg har brukt opp er kanskje litt rart, men det er denne hårbørsten. Det er ikke Elsa, hva heter hun? Anna. Fra Frozen Disney wetbrushen min, som jeg har kjøpt på normal. Det har dette så sykt mye av disse små dertene som er på disse piggene. Sånn at når jeg greier meg med den her nå, så skraper jeg langs hodebunnen. Det er ikke noe deilig i det hele tatt. Du kjenner, liksom, hvis du drar hånda di over der, så kjenner du hvor skarpe det er. Så jeg bare sånn, jeg kan ikke bruke den lenger. Så jeg har brukt opp en hårbørste, tro det eller ei. Det var produktene vi har brukt opp de siste månedene. Tusen takk for at dere så på. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!